Dette er vårt designmanifest på norsk. Som designere så liker vi og verdsetter vi samarbeid med andre designere innen andre disipliner og industrier. Likevel er det viktig å finne balansen mellom innovasjon innenfor design og det potensielle negative resultatet av progresjon. Vi mener at det å være bærekraftig blir en kjerneprinsipp innen design, og at vi må avvikle denne kulturen av utdatering og forendelse. Mens vi likevel utforsker ideen om praksis, og inkluderer teori i praksis som en integrert del av design. Vi tenker at design skal ha en samvittighet, og vi misliker mangelen på ansvarsfølelse innen design. Vi liker å ha regler som basis, men med muligheten til å bøye eller bryte dem. Lignende så misliker vi hvordan regler viser til en idé om rett eller feil design eller en designsnobberi. Design er overalt rundt oss. Vi liker det at alle har tilgang til design, gjennom bruk eller laget av såkalt amatører. Men vi sier at vi også opplever en tid av designoverflod. Vi verdsetter design som er passende for sitt formål og overveier kulturelle aspekter. Men vi misliker når det blir tatt ut av sin kontekst. Vi erkjenner det at for å vise en hensikt, intensjon, effektivt, så er det riktig bruk av tone som en avgjørende faktor når man ønsker å engasjere sitt publikum. Å produsere visuelt vakker design er noe vi anser som gøy, men vi identifiserer oss som designere, fordi design er om å skape noe med et formål. Se gjerne våre andre videoer og innlegg for å undersøke våre eksempler som begrunner vårt manifest. Takk.